minus, åpner over krøn. 80. Slå 5 høyre over krøn, hyper 3, halvlang feilosert. Opp 50. Line fast 5 venstre minus, åpner over krøn. 15. Maybe kort 5 høyre minus. 40. Hyper slow line 4 pluss. 20. Donket 4 venstre minus over krøn. Flett 5 høyre, 20. Line maybe 5 venstre over krøn, åpner. 80. Litt venstre på løft, 80. Nej, men jag har klickat.